Siden jeg ikke har GT her, men den er inne på noe fiksing, som jeg skulle til å si. Ikke kjøpt ny bil, bare sånn til sagt. Ok, så jeg fikk den kommentaren her på TikTok for en liten stund siden. Denne. Så tenkte jeg for meg selv. Bytt farge på bilen. Det er ingen andre som er enig i denne kommentaren her. Absolutt ingen. Men, disse kom plutselig da. Ja. Og da ble det plutselig litt mer seriøst. Så ja, jeg må nesten spørre noen da som har litt peiling. Og jeg tror jeg vet hvem, nei, nøyaktig hvem jeg skal ringe da. Så jeg gir han en liten telefonsamtale, hører litt med han, og så ser vi da i hvert fall. Men jeg er spent, jeg er veldig spent på å se, ja. Reuters, du snakker med Lars. Halleisen, det er Alexander som ringer. Hei, Alexander. Kjapt spørsmål. Jeg skulle hatt bilen min foliert og coated og hele pakken. Er det noe dere kan ordne? Ja, fikse med. Men det vil koste penger. Ja, men det skal jeg klare å fikse. Bare gi meg litt tid, og så kommer jeg tilbake til deg. Ja, helt i orden. Ja, nei, men prekes vi. Ha det godt, ja. Ha det. Det var ikke mye penger oppi her. Nei, da må vi skaffe penger på en annen måte. Yes, let's go pick up a car, yes. Da har vi ankommet Stavanger, eller nå er vi i Sandnes faktisk, fordi det er der bilen min står. Kompis Christian kommer og hentet oss på flyplassen. Hyggelig kar. Nå skal han lempe av seg vannskuteren. Jonas er in the back, ready to pick up my car. Jeg skal ikke si hva farge er nå, men ja, han skal hive av vannskuteren sin, for han skal på service, og så skal vi bort til der bilen min står. Så get ready. Because the reveal is happening in 3, 2, 1. Veldig forvirrende dette området her, jeg skal ikke lyge. Nå har vi miket oss opp, klar for the big reveal. Åh, jeg vil ikke dette her. Dette her er alt for skummelt. Halla! Nå kan du gjerne skru ned den greien. Bjørn Røyter, hyggelig. Alexander, hyggelig. Hei. Takk for sist, ja. Takk for sist. Er du klar da? Ja, så ja. Kjører vi på. Ja. Nå må jeg spå. Forhåpningsdag. Ja. Jeg ser en spenstig gul viss bil inne. Ja. Lydelig reiser der. Ja. Hvor går vi inn, skulle du si? Går vi rundt? Vi kan gå inn den døren der. Så, her. Ja, her også var det noen biler. En 997 og en Aventador. Ja. Stemmer det. Satan! Fy! Det var helt sykt! Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si engang. Det er jo en ny bil! Det ser jo ikke like som han gjorde. Det ble veldig bra. Det ble det. Sinnssykt! Altså, jeg skulle jo tro jeg var hentet en ny bil nå. Det ser jo ikke ut som han en gang gjorde. Nei, det her var helt brutalt. Det ser jo ikke ut som min bil lenger. Nei, fy søren.
det var veldig bra nå med felgene da, når du ser da alt annet er svart på en måte. Det var liksom noe helt annet å se dette her i virkeligheten i forhold til bare å se farger på internett, skulle du si. Vi velger å ta den første vasken hos oss, men ja. Siden du bor i Bergen da, så vil vi bare at vi holder kontakten. Ja. Så, men ikke vasken på 2 uker. Okay. Det er mer for den herdeprosessen på coating som vi lagt på toppen da. Ja. Så det ble veldig bra da. Ja, absolutt. Jeg ble sinnssykt fornøyd. Jeg kan egentlig ikke si hvor fornøyd jeg akkurat nå, fordi det føles ikke... Det føles ut en helt ny bil. Ikke kjøremessig da, det jo samme greiene, men dere skjønner. Jeg skal vise dere bil skikkelig etterpå, og det blir mye mer i denne videoen her. Men tusen takk til Reuters. Jeg tror det er Reuters man sier det. Det er litt vanskelig å si, men utrolig flinke her. Så skal dere ha bil deres coated, PPF, whatever, foliert. Stikk til de. De har nettopp fått nytt lokale som vi viste i stedet dere så på videoen. Og det ble bare helt sinnssykt. Utrolig dyktige folk, så jeg kommer garantert å stikke tilbake til neste gang jeg eventuelt skal coate en ny bil, for jeg kjøper biler ganske ofte, men den her må jeg nesten bare beholde resten av livet mitt nå, så vi får se. Sykt fornøyd i hvert fall. Nå er vi på fergekajen, så nå skal vi inn uten å skrape an i med nyfoliert bil, og så er det rett hjem til Bergen og ja, vise bil til resten av boysa hjemme, mens Jonas han skal på flaske og drikke seg... Ja, hva skal du drikke deg i dag? Fin. Drikker deg fin? Fin rommet. Fin er du allerede? Jeg tror det skal gå fint uansett, men... Da er vi over fergen. 2,5 timer cirka igjen til Bergen. Vi har en ferge til vi må ta, så... Men ja, vi prekast. Hvordan ser lyset ut? Du må sjekke rundt. Hvordan vil bil se ut nå, liksom? Hvordan ser meg og Marius ut? Det ser dum ut, liksom, men... Ser vi goals ut? Ja, ja. Det ser ut som stor mor, det er bra. Ja. Jeg har ikke ord. Jeg har ikke ord hvor forbannet bra dette ble. Det er helt, helt god natt. Helt forbannet sinnssykt. Jeg er helt, det er amazing. Bjørker riktig. Nice. Vi har fått litt flere deler til GT-en her. Jeg har en frontleppe, og så lykter frem og bak. Så det blir helt supert. Vi begynner med å ta oss og åpne dem, se om det er noe liv i dem, skulle jeg si. Først så bare tar vi jakker og bil. Vi må inn alt mulig, for vi må ha med frontfangere, vi må ha med bakfangere for å montere dette dritt her, så det kan bli spennstig. Men ingenting stopper utdannet mekanikere. God damn. Du kan si det sånn. Ja, ja, men let's go. Få vri på ratten. Da har vi gamle frontleppen, som nå skrus av. Lykten på. Lite tentplugg bytte i samme slengen. Og her har vi ny frontleppe som skal på. Og så er vi, ja, begynt sånn halvveis bak. Men det går seg til dette her. Ja. Da har vi deg på storskjerm. Se der, ja. Hallo, hallo! Hører eksosen. Mornings! Det er læreren. Læreren. Titan. Dere må ikke stå her. Stå heller rett på plassen. Han der klikker i vinkel. Han blir dritsur. GR Yaris. Yeah. Kom seg nå. Ja, ja, ja. Good? Ja. Han vil lenger, altså.
Nei, han fin der. Jo, ja. Men han skal... Du er klar? Grått? Nei, jeg skal bare ha det på telefonen nå, ja. Kunne du få ikke lykten ut? Nei, ikke helt kanskje. Trenger, nei, bare blippe den ut liksom. Men du må jo skru på lykten også. A few moments later. Det var en fin kjør tidligere, egentlig. Ja. Ja, det var litt kontakt.